Og det var en veldig artig tid med som bakkermann på Starfighter. I og med det at den krevde mye equipment på grunn på bakken. Og det var vi var pinere verdensmestre. Jeg tror vi var den beste boksersavdelingen i NATO i sin tid, og det er ikke bare skryt, men det er pinlig sant. Ja, det var kvalitet på den servicen vi ga innenfor operativ tjeneste. Og mye utstyr hadde vi også. Det faktiske forholdet var jo det at Bodø fikk jo dobbelt opp av flybakkesur på grunn av det at det var meningen at vi skulle ha to skvadroner her. Og den ene skvadronen, når vi lastet i landet her, Starfighterne, den ble jo lastet i byen nede på kaja. Og da var det en skvadron som ble igjen ombord, som gikk til Spania. Men utstyret fikk vi, så vi hadde jo noe fantastisk med utstyr også. Slik at alle skvadronene som var besøkende, de hadde aldri bakkestyr med seg hit. For da hadde de fått melding på at det der er det ordnet vi, for vi hadde utstyr nok. Ja, jeg var den som tøva første flyet opp. Passet på å være først i traktoren. Det var en som prøvde seg, men han jaget ut av traktoren. En kompis som er en som heter Finn Olsen, han var på hangaras og sa, Finn, du forsvinner, det er jeg som skal kjøre først. Og da tøvde vi flyene opp igjen av gata her med Lignes. Det var ingen problem, og folk stod jo og klappet og vinket, og så det var en artig affære. Så jeg har vært med på fra bølgene, og jeg må jo innrømme det at Starfighteren er jo det flyet som står meg nærmest i grunn. For den innfasingen på F-16 fra Starfighter, det var et nullproblem. I og med det at vi hadde fått en moderne maskin så tidlig. Og utstyret var veldig likt. Det er klart at du kan ikke sammenligne elektronikken og det moderne som var i F-16. Men prinsippet var det samme. Men fra F-86F til Starfighter, det kan du tenke deg, det var litt av et hopp. Og det var kjempeartig det. Det var jo en ny verden som åpnet seg.